Øverst i Numedal, helt inne ved Hardangervidda, ligger fjellbygda Uvdal. I en 7 kilometer lang dalside som vender mot sør, finner vi den vakre jordbruksbygda Uvdal kirkebygd. Fra de flate elveslettene strekker bygda seg 300 meter oppover, helt opp i 800 meters høyde. Rike slåtteenger og beitemarker gjør sammen med mye gammel verneverdig bebyggelse kirkebygda til et kulturlandskap av nasjonal verdi. Det du ser når du kjører gjennom kommunen vår, egentlig er jo lite, da, fordi at veien er i dalbånd, og egentlig utåt øynene som du ser ned på der, den begynner jo å bli så gjengrodd at kulturlandskapet med dyrkamarka der, den er lite synlig. Vanskelig også å se egentlig dalsida, hvor vi kanskje har det flotte kulturlandskapet, men et kulturlandskap med utfordringer i forhold til igjen her også. Gjengroing. Vi ser jo antall aktive gårdsbruk, så går den her som andre steder ned. Når jeg kom her i 83 var det vel, så tror jeg vi var godt over 200 bruk i drift. Nå ved produksjonstillegg omgangen nå, så var det 135. Det er klart det gjør noe med landskapet, hva på en måte folk ser. Og hva vi som produsenter også ser. Men du sier at på sin 83, altså på drøyt 20 år, ja. Så har det skjedd store endringer. Har det også skjedd store endringer i de som har bruk her oppe, en holdning til å ta vare på kulturlandskapet? Jeg tror nok holdningen for så vidt ikke har endret seg, men det er betingelsene bak som har endret seg. Fordi at ønsket om å ta vare på eiendommen og landskapet rundt, den er der, men i Nord-Uvdal kommune så er det vel kun en håndfull som er heltidsbønder. Det vil si at du har ditt eget hele yrke på gården. Vi har en forholdsvis stor mjølkeproduksjonsgård med 102 000 liter i mjølkekvote, men det er ikke nok til på en måte å være aleneyrke. Jeg har fulgt arbeiden utenom, og mannen min har vel bort i en 20% stilling utenom, og det gjør da selvfølgelig noe med hvordan vi kan forvalte dette her. Gammel bebyggelse er også en viktig del av kulturlandskapet. Numedal er svært rik på gamle verneverdige bygninger. Og disse er en viktig del av totalopplevelsen. Skal vi klare å ta vare på dette kulturlandskapet, er det derfor også viktig å tenke bygningsvern. Det er en veldig viktig del av det hele. Det er jo bygninger både i tun og rundt omkring ellers i landskapet, gjør jo at landskapet blir mer mangfoldig, og det er jo en viktig del av historieboka vår, for å si det sånn. Er det lettere å ta vare på bygninger enn å ta vare på landskap? Det kan vi ikke svare så veldig enkelt på. For noen er det lett. Det er hus de trenger og de har lyst til å ta vare på. Mens andre så er det ikke så greit. Det er jo utfordringer når det gjelder begge deler. Mange huseiere er jo opptatt av det og er mer bevisst nå enn før. Men det er jo selvfølgelig slett ikke alle. Det henger jo veldig mye sammen med hvor stor bruk man kan ha av disse husene. Har man ikke noe bruk for dem, og det koster mye penger å sette dem i stand, så sier det seg jo selv at det ikke er så lett. Både her i Uvdal og i mange andre kommuner i Buskerud står kulturlandskapet overfor store utfordringer i årene som kommer. Det kan være grunn til å være både pessimist og optimist. Jeg tror at de områdene som det er mest fokus på, hvor det er helt klart at det er store verdier og hvor myndighetene da også bruker en del tilskudd, der tror jeg nok framtiden kan være ganske lys. Og i tillegg en del enkeltområder med spesielt interesserte grunneiere som gjør jobben uansett om de får tilskudd eller ikke. Det tror jeg også kommer til å gå bra med. Men ellers en del utkantområder er det nok far for vil gro mer igjen. Jeg tror det må litt sånn litt radikal omlegging i måten man tenker på landbruket vårt. Og jeg så gjerne at kanskje fjellbygda ble sett i en særstilling, for uansett hvordan du rir og vrenger på det, så greier ikke vi å konkurrere med sentrale strøk eller gjærbøndene. Altså her oppe å tenke nødvendigvis bare høy produksjon av lite mjølk eller kilo kjøtt, det
tror jeg kanskje ikke er veien å gå annet enn at vi heller bør tenke på mer som kulturlandskapsforvaltere. Ha dyr inne her som er flinke beitedyr. Det kan være fra, alt fra hest til sau til andre på en måte grovfôretende dyr. Og ikke tenke nødvendigvis landbruk som sådan, men ut av jordbruksoppgjøret og inn i en annen form som gjør at man kan se reiseliv og landbruket her sammen. Det er en drøm jeg har.